Hallais! Visste du at som ansatt i Smartdock så er det med å utvikle, selge og supportere web- og mobilløsninger for tusenvis av kunder? Vi har faktisk en av Skandinavias mest brukte dataløsninger for bygg- og anleggsbransjen. Og det vi ønsker å gjøre, det er å skape en enklere hverdag for kundene våre. Hverdagen skal også være enkel for oss her på Smartdock. Her skal det være enkelt å trives, og det skal være enkelt å gjøre en god jobb. Her skal det være rom for å bevege seg. Og høyt under taket! Vi sier alltid at om du skal kunne utvikle deg, så må du ha rom for å gjøre det. Ikke sant? Er du på søken av å lære noe nytt? Eller er du nysgjerrig på å utvikle i ditt eget fagfelt? Drives du av tanken på å skape noe som er enkelt å bruke? Eller elsker du følelsen av en god idé eller et stort gjennombrudd? Eller et knasende godt samarbeid med gode kollegaer? Det gjør vi. Vi i Smartdock er et team som elsker å lykkes sammen. Vi tror at en utvikler som trives på jobb er en god utvikler. Vi mener også at en ansatt som flyr mye på jobb er en god ansatt. Er du vår nye fullträffare?